Velkommen til Økonominyhetene. Det skal dreie seg om sosiale medier når vi får besøk av Tjengo.it. Vi skal også se nærmere på Statoil, Orkla og REC. Men aller først så skal vi til Oslo Børs, og der er det et kraftig fall i dag. Moody's nedgradering av 15 av verdens største banker preget stemningen internasjonalt, og blant bankene så er det franske BNP Paribas, Deutsche Bank og Bank of America. I tillegg så har vi kriserammede REC som nok en gang gjør svalestup på Oslo Børs. Vi har fått med oss solarjournalist i Hegna Online, Øystein Smith, for å få en oppdatering på krisestemningen her i REC. Og det er vel det vi kan si, Stenove, som dominerer børsen da? Ja, absolutt. Oslo Børs, det har ikke skjedd så fryktelig mye på Oslo Børs i dag. Så hvis det ikke hadde vært for den her nye krisen i gåsøgne i REC, så hadde det vært ganske kjedelig på Oslo Børs. Men det som, hvis du tar litt av det store bildet, så er oljeprisen den er akkurat nå sånn, litt opp fra de laveste nivåene. Men vi så i går, så fikk vi plutselig et ganske stort fall i oljeprisen. Amerikanske lettoljen falt ned på 77 dollartallet. Og brentoljen for levering i august, den var ned på 88 dollar, så vidt litt under 88 dollar også, slik at det var et ganske kraftig fall i oljeprisen, og det har også preget Oslo Børs fra starten. Og i tillegg så har vi da også... Den rotende makroen fra USA som ikke akkurat slo an stemningen. Nei, mye dårlig tall fra USA, og også vært en dårlig dag på børsen i Asia, og det har vært ganske slappt også på Europa. Men på Oslo Børs så er det da, som nevnt, REC som stjeler alle overskrifter, og som, ja, det er krakk i aksjen igjen. Ja. Men, Smith, du sier at det er ikke nødvendigvis det verste som har skjedd. Nå er plutselig REC spiselig, men vi kan ta storyen først da. Nei, vi har snakket om det. Vi sitter jo her hver eneste tirsdag og har jevnlige oppdateringer på det som skjer, og vi har snakket om emisjon lenge. Og vi snakker jo en god del med analytikerne i markedet, og fortsatt litt på spissen så sa vi det for et par uker siden at for hver eneste dag som gikk, uten at det kom nyhet om at REC var i havn med forhandlinger med bankene, så økte sjansene for en ny emisjon. Og den fikk vi i dag. De emitterer først og fremst 1,3 milliarder kroner pluss 300 millioner og trykker opp en drøy milliard aksje til. Så det blir de doble antall aksjer i selskapet. Det er en rett emisjon pluss en liten en reparasjonsemisjon etterpå. Så det tilfører selskapet snøye 2 milliarder kroner. Og det letter jo situasjonen på mange måter, men for aksjonærene og for de som blir vannet ut, så er det jo en særs mørk dag, det må jo sies. Men tilbake til det som du sa, det er helt riktig. Altså, nå et selskap som har i større grad kontroll på gjelden sin enn før, som nå REC må sies å ha etter å ha foretatt dette her, er mer spiselige for eventuelle aktører som sniffer på oppkjøp. Vi har jo snakket om det før, at REC er muligens ikke den heiteste oppkjøpskandidaten innenfor solar. Det har med at de først og fremst driver med mindre installasjoner. Det er det helst de store installasjonene som aktører. Det er gitt opp denne wafer-biten litt i gang. Ikke sant. Så, men for å ta de positive tingene, så er det jo at de har fått mer kontroll på gjeld. De kommer til å kutte gjeld ganske saftigt. Og det som du sier, det vil være mer interessant for andre som er på jakt etter selskap å kjøpe opp, og se på REC etter dette. Men driftsmessig sett, har du en risiko på driften nå? Det er jeg usikker på. Helt sikkert. Men de selger jo nå alt de produserer. Mm, ja. Får de ordentlig priser på det, eller? Nei, og det er det som er greien. Altså, vi har jo vært inne på det litt, at første halvår har vært overraskende bra, fordi det har latt vente på seg innstramninger både i Italia og Tyskland. Nå har Japan vært litt dårligere, fordi de har ventet på nye subsidiereglene, men nå kommer jo de. Så første halvår har vært overraskende bra i forhold til hva vi hadde trodd, og det er derfor REC sier at de selger alt de har. Og vi har jo sett andre solaraktører også som har latt være å stenge ned produksjonslinjer nettopp på grunn av det, på grunn av at de har fått solgt sine produkter i første kvartal. Men det som du sier, priserne har falt kraftig. Nei, jo. Ja. Du får jo solgt det meste, men til hvilken pris? Nettopp. Og etter et år halvannet med kraftig prisfall, så det er klart at det er jo kjekt å ikke ha lagrene sine stappfulle av produkter du lager, men
men priserna är på helt andra nivå än det säkert räcker och alla andra som är i sektorn hade hoppat. Men lite bak till emissionen. Mm. Det vill ju vara stora ändringar i aktionäroversikten och hur vill det se ut? Mest intressant nu är ju att rätt och slett Orkla säger att de inte vill vara med och det är lite speciellt för någon lite uga sedan så gick ju Orkla ut och sa eller tror jag det kanske bara 2-3 dagar sedan faktiskt att de inte i utgångspunkten ville fända räcke vidare. Så det går att spørre seg om de visste at det her kom til å skje, og det kan jo nesten se ut som, for nå sier de at de ikke vil være med videre, og de satt jo på 40% rundt det av aksjene, vil nå bli utvandret til en rundt 20. Og det som er litt interessant er jo at Jens Stoltenberg Moe, han kjøper jo med begge hendene og har fått masse aksjer i denne emisjonen, og han seiler opp nå som nesten like stor som Orkla. Han vil ha en drøy 17% av aksjene etter at dette er ferdigt. Så Orkla forsvinner litt grann ned. Vi har også sett at Folketrygdfondet har kjøpt seg opp. De øker fra en 4% til 7%. Og våpendrageren til Hagen, Russiak, har også fått en 500 000 til, så vidt jeg så. Og Stein Erik Hagen kjøpte aksjer? Ja. Ikke Orkla, det er noe sier for meg. Nei, det spesielt det. Investeringsselskapet har kjøpt aksjer. Ja. Så, men det virker som at Orkla har fått nok av REC sitt, at det kommer ikke til å snu med det første. Kanskje virker det som at troen på selskapet forsvant ut med Wiggen. Så Orkla som selskap har sagt at stopp nå. Wiggen hadde ikke så veldig mye troen. Han satt jo i stolen du sitter nå og sa at han skulle selge REC da. Ja da. Så. Men 1,50 kroner, som emisjonen, er det en grei pris? Ifølge de analytikerne vi har hatt kontakt med i morgentimene og utover formiddagen i dag, så er det det. Klart at når du skal emittere i en sektor som solsektoren, så aksjonærer ville jo heller hatt en rabatt på en 10-20%. Det hadde jo vært å foretrekke. Men klart at når du er i en sektor som REC og et selskap der, som er nede 99,3% fra toppen, så vidt jeg har sett, så må du ha en rabatt på en cirka 40%, og I50 er helt ok. Hverken veldig dårlig eller veldig, veldig bra. Hva er neste trigger som kommer nå av litt kjente ting? Er det kvartalstallene? De nye Q2-rapportene kommer jo helt sikkert klart rundt hjørnet, og så blir det jo spennende å se Italia. Det har vi snakket om flere ganger. Der må det komme innstramninger. Italia har alt for høye subsidier på sol. De har alt for stor installasjonsmengde, sånn som det er per dags dato. Tyskland har gjort noe med det, kommet til å gjøre noe mer med det. Og nå fikk vi jo de nye subsidiereglene i Japan, som sagt, som var ganske bra. Og som den økte mengden installering der kommer sånn halvveis til å ta imot for det fallet vi får i Italia og Tyskland. Men det blir spennende å se Italia. Da har det drøyet egentlig litt for lenge allerede. Så hele solsektoren i landet går litt på tå hev. Litt sånn, hva er vitsen å installere noe i dag hvis du om en uke får vite at det du satte opp kommer til å bli... Ja, at subsidiene ikke er like gode. Og det er ofte i Italien som har hørt at når de setter opp nye regler, så har de tilbakevirkende kraft. Så det er klart det legger jo en demper. Men enn så lenge har vi ikke sett nye regler, derfor må det komme til å komme helt klart.